profeten Hoseas. Vi kan begynne med i det fjerde kapitlet egentlig. Det ligger kanskje enda bedre inn i situasjonen fra det første verset. Hør Herrens ord i Israels barn. For Herren har sagt med dem som bor i landet. Fordi det ingen sannhet og ingen kjærlighet og ingen gudskunnskap finnes i landet. De sverger og lyver, myrder og stjeler og driver hor. De farer frem med vold, og mord følger på mord. Derfor skal landet visne, og alt det som bor der skal vansmekte. Både markens dyr og himmelens fugler, endog havets fisker skal utryddes. Allikevel må ingen gå i rette med noen annen, eller refse ham. For ditt folk er lik dem som tretter med en prest. Du skal omkomme om dagen, og profeten skal omkomme med deg om natten, for jeg vil tilintetgjøre din mor. Mitt folk går til grunne fordi de ikke har kunnskap. Fordi du har forkastet kunnskapen, forkaster jeg deg, så du ikke skal tjene meg som prest. Du glemte din Guds lov. Derfor vil også jeg glemme dine barn. Lenger ut i kapittelet så leser vi i vers 12. Mitt folk spør sitt trestykke til råds, og dets kjepp gir det svar. For utuktens ånd har forvillet dem, så de driver hor og ikke vil stå under sin Gud. Dette siste finner vi gjentatt i kapittel 5, vers 4. Deres gjerninger tillater dem ikke å vende om til sin Gud, for de har en utuktens ånd i sitt indre, og Herren kjenner de ikke. Det er utuktens ånd som holder folket fast og hindrer dem i å omvende seg. I gamle oversettelser ble dette oversatt med horeriets ånd. En åndsmakt som hindrer omvendelse. Fordi sinnet er blitt bemektiget av hor. Som det står et annet sted, de har sine øyne fulle av sjøgen. Det er seksualsyndene og seksualitetens makt over sinnet som holder dem fast. Slik at ikke de makter å vende om. Og der er vi tilbake til det kapitlet vi hadde om helliggjørelse. Vi trenger renselse, særlig på det området. Vi trenger en ny renhet i forhold til hverandre som mann og kvinne. Vi trenger en ny renhet også i våre ekteskap. Vi er på så mange måter inspirert av verden omkring oss. Av den veldig seksualpropaganda som vi stadig er utsatt for. Jeg må bare tenke på min egen oppvekst. Som ungdom i den vanskelige tiden. Man stadig ble utsatt for sterke impulser fra seksualreklamen omkring. Og det var jo ingenting i forhold til det som er i våre dager. Og menneskene bombarderes med det. Støtt og stadig. Gjennom reklame, gjennom det mest på de mest uskyldige steder. For ikke å snakke om da. Pornografien og filmene. Musikken. Alt sammen er til de grader sensualisert at til og med gamle folk blir påvirket av det. Det er, tror jeg, den gamle astarte-religionen i ny ikledning. Det vi har med å gjøre er en guddomsmakt som har vært sterk i fortiden
at et sterkt grep på folkene blir dyrket bevisst, som gjør seg gjeldende igjen, og selvfølgelig alltid har vært der. Men det er mange, lenge, lenge siden den har vært så frekk og åpenbar som i vår tid. Og det påvirker oss. Vi er tilgjengelige for det. Vi reagerer på seksualsignalene. Helt rett og slett underbevisst. Ja, biologisk. Hormonelt. Vi vet at det er sånn. Og vi vet også hvordan det er når disse tingene kan få makt over sinnet vårt, over, og hvor uendelig vanskelig det er å kombinere det med Guds ord. Det er som på en måte som ild og vann. Og vi har erfart det. Vi er ikke mer voksne enn det enn at vi har erfart det. Og jeg tror at dette er et veldig, veldig viktig felt, både for Herren og for den ånd som står ham imot. Det er på en måte det, den tillokkelse og den synkverving som ligger over alt det andre. Blodskylden. Og på en måte stadig på nytt og på nytt forleder oss og binder oss. Jeg tror at her er det veldig, veldig viktig å ta et skikkelig dyptgripende oppgjør med å starte religionen. Vi kan også kalle det for basreligionen, det er bare en kvinnelig og mannlig side av samme sak. For å kunne finne frem igjen til det bibelske bildet av mann og kvinne. Og for at de krefter som vår kropp er utstyrt med, som står i både i kjærlighetens og i forplantningens tjeneste, kan komme på rette plass og i den rette sammenhengen. Ekteskapet, som et bilde faktisk talt av den guddommelige kjærlighet, igjen kan bli en visjon for oss som vi tiltrekkes av, og som vi lengter etter, fordi vi lengter etter renhet og sannhet og nærhet og ekthet og godhet og fellesskap og kjærlighet. Og i det igjen den dype opplevelsen som mann og kvinne kan ha sammen når de blir ett kjød. Men at det igjen kunne komme inn i hellighetens sammenheng. At det kunne skje i Gud. At vi kunne lese høysangens ord. Med sannhet, og renhet og kjærlighet. For fra Guds side er dette den høyeste manifestasjonen av kjærlighet som kan tenkes når mann og kvinne møtes som noe mer enn bare neste, men som brud og brudgom, som mann og hustru. Og det er den visjonen vi må løfte. Vi må løfte den slik at det begynner å brenne i hjertene. Etter det virkelige, etter det sanne, det som man forsøker å tilfredsstille med fast food. For pornografien er fast food. De lettvinte løsningene, de lønaktige løsningene, fordi vi ikke orker å arbeide på. Skikkelig kjærlighet krever skikkelig arbeid, tror jeg. Alt ekte krever total innsats. Total hengivelse. Ikke bare på liksom. Ikke bare noe man stjeler seg til. Ikke bare en slags avledning i hverdagen og tristheten og trøstesløsheten. Og det er det også en oppgave for den kristne menighet å løfte. Vi skulle virkelig kunne synge høysangen for verden slik at den tok fullstendig, at den avslutter løgnen i all den falske sangen, for å si det slik.
Jeg sier ofte det at det er ikke langt imellom den sanne menneskelige kjærlighet og den guddommelige kjærlighet. Men se hvordan høysangen, den kan like godt være en samling kjærlighetsviser som viser om Herren og hans bror Israel. Jeg vet om en ganske verslig kjærlighetssang som like godt kan være en sang om Kristus. Hvordan kjærligheten gjør allmakten avmektig. Det var jo det som var det store og uendelige som skjedde. Hvem kan sigla for uten vind? Hvem kan dro uten årer? Hvem kan skilles fra vennen sin uten å felle tårer? Og jeg kan. Jeg kan til og med gå på vannet. Men jeg kan aldri skilles fra vennen min uten å felle tårer. Eller svette blod. Jeg tror det er en veldig, veldig viktig oppgave. Det er ikke bare å protestere mot urenheten og usannheten, men det er å løfte frem sannheten. På samme måte som når Herren forkynner bergpreken, så hender det at det begynner å brenne i hjertene våre av lengsel etter å kunne være slik. Fordi vi er i trelldom. Synden er billig løsning. Det er vannmakt som vi stadig på nytt gir etter for. Fordi vi ikke orker. Det er omtrent som nikotinmål. Men det blir sjelden virkelig fullbyrdelse i ånd og sannhet. Klart at det kan ikke skrives noe allmenne retningslinjer for ekte folk på et sånt grunnlag. Men det kan løftes frem en visjon som et forbilde, noe som man arbeider på med frykt og beven for å bevare dette kostelige som Gud har gitt oss i kjærligheten, i fellesskapet. Alt ettersom hvilken alder og hvilket trinn vi er i vårt liv. Men det er klart at aller mest så trenger vi det som virkelig er i ungdom og vår, i den tiden da barna blir til. Og at barna virkelig kunne være frukt av kjærlighet i troskap mot hverandre og mot Gud. Og alle har vi mye å grue for når vi ser tilbake på vårt liv. Opplever hvor mye usannhet har vært. Og alt var ikke nødvendig. Alt hadde ikke vært nødvendig. Vi kunne ha lært. Vi kunne ha visst bedre. Vi kunne ha lagt mye, mye mer i Guds hånd. Vi kunne ha sluppet mye mer av Guds hellighet og lys inn i det. Det vet vi. Uten at noe hadde blitt ødelagt. Tvert imot. Det vi står overfor i det vi har snakket om nå. Vi ser hvordan seksualisme og barnedrap og alt sammen er blandet sammen i en eneste forvirrende tåke, egentlig. Vi står overfor i disse siste tider som jeg tror er kommet til oss. Det er antikrist forfølelse. Jeg kan ikke forstå annet enn at det som skjer nå innenfor bioteknologien, eugenikken, at det hører til antikrist mirakler. Som er så store og kommer til å bli så overbevisende at selv de utvalgte skal bli ført videre om det var mulig. Jeg tror det. Jeg tror det nye Babelstårnet er av den art at mennesket gjør seg selv til sin egen skaper. At mennesket faller fullstendig i sine egne hender. Jeg har bare sett begynnelsen på det selvbestemte mennesket. Jeg har holdt på å si det selvskapte mennesket. Man taler allerede om den åttende skapelsesdag. Hvor skapningen gjør seg til sin egen skaper. Og det ligger jo helt i, som en logisk følge av Bibels eget vitnesbyrd, om at det mennesket strakte seg efter i syndefallet,
Det var selv å bli Gud. Det var det mennesket forsøkte også ved byggingen av Babelstårnet. Gjennom organisasjon og struktur å gjøre Gud rangen stridig. Billig fremstilt i et tårn mot himmelen. Og det er det som vil utfolde seg nå i de siste tider. Vi kan si at syndens menneske får en sjanse til å utfolde alle sine muligheter. Vi har sett ansatser til det før. Fra farao til Adolf Hitler. Vi ser alle de muligheter syndens menneske har når det får makt og teknologi. Og det er også logisk. For det er klart at Gud vil at mennesket skal avsløre seg. Han lar det ikke stoppe opp av halvveien. Det er klart at mennesket, syndens menneske, skal få anledning til å stå frem i hele sin, alle sine muligheter og i hele sin allmakt. Det går mot en kulminasjon. Hvor mennesket som Guds fiende og Guds motstander opprører antigud, skal få lov til å vise seg i hele sin fylde. Og det må være antikrist. For Kristus er Guds bilde, og antikrist er motbildet. Derfor så tror jeg vi skal vente oss veldige antikristlige tegn. Vi skal møte menneskeguden, all sin forførende herlighet og intelligens, og evne til å manipulere med Guds virkelighet. Og det er først blitt mulig nå, holdt jeg på å si, i tidens fylte, med genteknologi. Og det skjer på underlig måte sammen med oppfyllelsen av Guds profetier til sitt folk. Den politiske konsentrasjonen fra hele verdens side om Jerusalem. Det er tydelig at det går mot en historisk klimaks på begge områder. Menneskerike og Guds rike. Menneskes plan og Guds plan. Menneskes selvrealisering og Guds forløsning. Det selvforløsende mennesket og det gudsforløste mennesket. Jeg tror det er det vi står overfor begynnelsen til, og det kan gå veldig, veldig fort på grunn av den teknologi vi hersker over, blant annet den kommunikasjonsteknologi som vi hersker over, som gjør at vi kan organisere verden elektronisk, styre verden elektronisk, kommunisere med hverandre elektronisk, øke omsetningen av kunnskap og erfaring elektronisk. Det blir som en rakett som går fortere og fortere og fortere oppover. Og tiden som trengs blir kortere og kortere. For å nå kulminasjonen. Målet, da Gud må si stopp. Den veldige internasjonaliseringen som finner sted, på alle plan, må være en del av denne organiseringsprosess som øker menneskets potensial nesten til det uendelige. Fordi vi blir på en måte som én hjerne. Samtidig som vi altså da også øker vårt genetiske potensial på mange måter. Men det er ikke sikkert at det vil nå så langt. Men det som når langt er selve visjonen av det. Forførevirkningen av det. Propagandaen om det, som vil komme til å forandre vårt bilde av oss selv. At Gud blir liksom totalt borte, fordi vi faller i våre egne hender. Det blir vanskelig å forstå seg selv som skapt av Gud. Når vi har noen 100 000 klonprodukter gående omkring oss som også er mennesker. Bare tenk på hvor vanskelig det blir. Det er denne åndsmakten vi står overfor. Og vår oppgave blir å fastholde at Gud er skaper fremdeles.
og at denne Gud som har skapt himmelen og jorden og alle ting, han har også frelst oss i sin sønn Jesus Kristus. At Gud og menneske er forenet i ham, allerede fra mors liv av. At hvert menneske fra mors liv av, fra unnfangelsen av, er noe enestående med en evig mening. Og at han som sitter i himmelen med Faderens høyre hånd, er vår bror som skal komme igjen for å dømme levende og døde. Og særlig det siste. Den moderne etikk nemlig, den bygger på det at jorden skal gå rundt solen 2000 år til. Og for at det skal kunne lykkes, så må vi begynne å rydde opp i denne livbåten som er bitte liten. Vi kan ikke la alle leve. Vi må gjøre et utvalg. Det er som en liten livbåt med begrenste ressurser. Og da må vi begynne å bestemme nå hvem som skal hoppe til sjøs. Hva som skal få leve, og hva som skal få være med. Hva som skal være med i båten, og hva som må offres. Det er ut fra en langsiktig ressurstenkning. En rent biologisk tenkning fremover i fremtiden. Man laver et scenario, og det bestemmer hvilke valg vi gjør i dag. Vi vurderer alt det vi vet om fremtiden, og la det bestemme hva vi gjør i dag. Vi har allerede satt våre datamaskiner i gang for å vite hvordan vi forbereder oss på en lang fremtid på romskipet jorden. En slik etikk har en veldig overbevisningsmakt så lenge vi godtar premissen. Forutsetningen for kristen etikk er at vi tror at tiden er kort. Vi tror at Herren kommer igjen. Vi tror på gjenskapelsen og nyskapelsens under. Og derfor så sier vi, det er ikke nødvendig å akseptere disse løsningene. Bare hold ut en stund til. Vi behøver ikke kaste disse små barna over bord. Det er bare en liten stund til nå. Vi kommer frem. Hold ut. Det er kristne etikk. Vi drar med oss alt dette som verden ikke synes er noe å spare på. Som det er uforsvarlig å ta vare på. Som bare blir en belastning på vårt liv. Som ødelegger andres liv. Ikke, det er ikke sant. Man kommer snart. Ta en rett ting. Hold ut. Det er kristne ting. Vi regner bønnen. Vi regner under. Og jeg tror overfor antikristne rakel må vi enda større grad begynne å regne under. Det store under at Herren kommer igjen, selvfølgelig. Men også de små underne som ligger imellom oss og Herrens gjenkomst. Vi må regne med dem. Vi bygger ikke vår behandling av våre medmennesker på medisinske prognoser. Vi bygger vårt håp og behandling på at underet alltid kan skje. At Gud har andre muligheter enn vi tror. Vi handler ikke rasjonelt. Vi handler troende. Vi handler ikke på en måte som i praksis fornekter vår tro på han som kommer snart og på han som kan helbrede der hvor vi tror at alt er håpløst. Det må være grunnleggende i vår måte å møte antikrist og hans mirakler og hans prognoser på. Igjen, det er troen som vil avgjøre. Troen på ekteskapet. Tro på at Gud har skapt mann og kvinne til å være et bilde av seg selv. Tro på at hvert barn har en mening. At hver sykdom har en mening. At enhver nød er en utfordring til kjærligheten. At Gud er i det. Det er vår måte å møte antikrist og hans mirakler på. Og igjen tilbake til troen på undre. Jeg tror at Gud kommer til å vise store tegn og under i denne tid. Nettopp fordi vi blir avhengig av Gud, av den barmhjertige Gud, for å kunne vise barmhjertighet. Men Herren sier også, fordi uretten tar overhånd, skal kjærligheten bli død hos de fleste, kald hos de fleste. Uretten blir så stor at du sier at her gjelder det bare å innrette seg, her gjelder det bare å forsvare seg. Det nytter ikke å handle i tro her.
så dør kjærligheten. For frykt og kjærlighet står imot hverandre. Frykt er ikke i kjærligheten, sier han. Fullkommen kjærlighet blir frykten. Der står også noe. Men igjen tro. For det er bare tro som kan overvinne frykt. Det er bare tro som kan bære kjærlighet. Der er utfordringen i vår tid. Og vi fastholder Guds bilde. Som enkeltperson, som mann og kvinne. I forhold til barnet. I forhold til antikrist mirakel. I forhold til den ubarmhjertige medisinen. Vi kan vekke døde. Og det er nødvendig. For at Gud skal få sin ære. Det må vi holde fast. Og en ting til. Vi kan drive ut onde ånder. Det er åndsmakt vi har med å gjøre. Det er djevelens logiske spillfekteri med oss. Han later som han har hele evigheten for seg. I virkeligheten er det bare kort tid. Og derfor så bruker han hele sitt propagandaapparat for å fange oss. Det er det vi står overfor. Men så kommer Herren, står det, og fortærer, dreper antikrist med sin munns ånde. Vi skjønner i hvert fall det at det eneste som kan bære oss inn i fremtiden nå, det er en full og fast tro på Herren og hans ord og hans løfter, at de gjelder. Og ingen kloke overveiser. Intelligensen er på antikrist side. En intelligens som bare regner med de forhold som ligger til rette i den såkalte denne verden og vår verden. Det er det fordi jeg ikke mener skal bruke fornuften. I tro skal vi bruke fornuft. En fornuft som er båret av tro. Ja, Gud har gitt oss fornuften. Da blir vi ikke forvirret. Da blir vi ikke sinnssyke. Slik som antikrist tjener egentlig er. Vi ser jo det at de har, gjennom sin logikk har de avskaffet all medmenneskelighet. All skam. All medfølelse. All alminnelig menneskelighet. La oss til slutt lese igjen. 2. Tessalonike brev. Og det 2. kapittel. Her sier Paulus klart at det er noe som skal skje før Herrens hjemkomst. Og en ting er vel forklart. Før Herren kommer, så skal syndens menneske åpenbares. Vi ber dere, brødre, vedkommende vår Herre Jesu Kristi komme og vår samling med ham. At de ikke så snart må la dere drive fra vett og sans, eller la dere skremme, hverken med noen ånd, eller med noen tale, eller med noen brev, liksom det skulle være fra oss, som om Herrens dag stod for døren. La ingen dårligere på noen måte, for først må frafallet komme, og syndens menneske åpenbares, fortapelsens sønn. Han som står imot og opphøyer seg over alt som kalles Gud eller helligdom, så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Minnes jeg ikke at jeg sa eder dette da jeg ennå var hos eder? Og nu vet de hva som holder igjen, så han først skal åpenbares i sin tid. For lovløshetens hemmelighet er alt virksom. Bare at den som nu holder igjen ryddes av veien. Og da skal den lovløse åpenbares. Han som den Herre Jesus skal fortære med sin munns ånde og gjøre til intet ved åpenbarelsen av sitt komme. Og hans komme skjer efter Satans kraftige virksomhet med all løgnens makt og tegn og under og med all urettferdighetens forfølelse for dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst. Og derfor sender Gud en kraftig villfarelse,
så de tror løgnen, for at alle de skal bli dømt som ikke har trodd sannheten, men hatt velbehag i urettferdighet. Og her får vi høre Satans antikristforfølelse blir så sterke at de som har velbehag i urettferdigheten på en eller annen måte vil bli forført av ham. Altså, det nytter ikke med halvhet lenger. Det nytter ikke av hemmelige rom i sitt sinn og sitt liv. For denne prøvelsen, den er egentlig fra Gud. For å avsløre. Og de som har hatt velbehag i urettferdigheten på en eller annen måte, det bør ikke bety at de har gjort det, men hatt velbehag i det, i det samtykke i sitt sinn, de vil bli forført. Og de vil gå fortapt i Satans nar, i antikrists nar. Og derfor er det så viktig med en renset menighet i den siste tid. Ikke for at vi skal ha rene menigheter, det er ikke det det går ut på. Men rett og slett for å kunne bli stående i antikrists prøvelser. Det nytter ikke å da ha bannlyst gods, skjulte rom. Vi må være i lyset. Med vår kjærlighet og med alt. Tiden er kommet. Vi må rense oss i den renhet som allerede er vår, i Jesu blod. Kjære Far i himmelen, vi har hittil forstått så lite av det, og vi har kjempet som i blinde. Herre, vi ber om at du nå må virkelig rense deg et eiendomsfolk, nidkjær til gode gjerninger, med tro og kjærlighet, som kan møte antikrists forfølelse og bli stående når menneskesønnen kommer. Herre, forbarm deg over oss. Amen. Ingen er så trygg i fare som Guds lille barneskare. Fuglen ej ger skjul bak löven, stjärnen ej höjd över ströven. Herren själv vill sina berge, han är deras skjul och berge. Över dem han säger vagnen, bärer dem Fader, han forbliver, og hans mål.